Hei, klokken 6, det er fredag, og da er det på tide å snakke litt med julenissen, hva? I dag så har vi et alvorlig problem å ta opp for dere. Ja. I dag så er vi litt ute etter om du er en av de som har blitt utsatt for mobbing, trakassering og utestengelse. Ja, for eksempel baksnakking, ja, og annen utilbørlig oppførsel. I 2-3 episoder så vil vi altså ta for oss mobbing og trakassering og utestengelse, og det som hører til det emnet. Og hvis du er plaget av dette, eller er litt interessert eller nysgjerrig på hva julenissen har å si om dette, ja, så følg med videre. Ønsker du å snakke med noen, så er mobbeombudet et meget godt alternativ. Ikke vær redd for å snakke. Husk, vi bryr oss om deg. Ja, det er altså dette vi skal snakke om her i dag. Nissemor og jeg, vi har mottatt mange henvendelser i brev, på telefon, ja, og etter besøk i private hjem om mobbing. Derfor skal vi forsøke å hjelpe deg som sliter med slike ting på rett vei. Ja, for du er nemlig ikke alene. Nei, du står sammen med mange andre mot denne form for dårlig oppdragelse. Jeg har selv vært vitne til at barn har blitt mobbet, trakassert og utestengt. Og årsakene er igjen mangel på oppdragelse i oppveksten og oppfølging av egne barn. Noen foreldre prioriterer å bruke mer tid på egen karriere og ytre skjønnhet fremfor samvær og psykososial trening sammen med egne barn. Det er heller ingen aldersgrense for det å bli utsatt for dårlig oppførsel fra andre. Både voksne og barn opplever å ikke bli tatt hensyn til. Dette fenomenet skyldes kanskje uvitenhet og i verste fall dårlig oppdragelse og stahet blant foreldre og myndighetspersoner, ja, som mangler tilstrekkelig kompetanse innen menneskets rettigheter og plikter. Alle mennesker har behov for å bli sett, tatt vare på, inkludert, ja, tatt inn i gjengen, og i det hele tatt være med i det sosiale fellesskapet. Og de som faller utenfor vil måtte trenge hjelp, ja, så raskt som mulig også, og ikke vente i årevis på papirflytting og personlige interessekonflikter. Hvis man alltid møter stengte dører langs lange køer og ingen synlig vilje til å løse opp i problemer barna møter, ja, så er dette etter norsk lov straffbart. Dette er nedfelt i norsk lov og rett og om psykososial adferd, som enhver leder i skole, jobb og ellers i samfunnet står 100% bak og for. Hva kan du som opplever dette gjøre i første omgang? Mamma og pappa har kanskje sagt mye om hvordan du som barn skal reagere på å bli ertet, mobbet, utestengt, trakassert i samvær med andre. Mange mammaer og pappaer har selv blitt utsatt for det samme, men kanskje aldri klart å løse situasjonen selv. De visste ikke hvordan og manglet den rette kompetansen. For å hindre andre i å ødelegge egne barn og ungdomsår. Det første man må gjøre er å si fra. Da er det nærmeste leder man skal gå til. Det kan være de voksne ansatte i barnehagen, på skolen, i jobben eller i idrettsmiljøet. Og for husk at ansvaret for et trygt miljø for deg som menneske hviler på lederne rundt deg. Og når du varsler, må du selv velge hvem du føler du kan stole på. Et varsel om slike forhold er viktig både for deg og for lederne. Det er viktigere enn noen gang å få frem upassende oppførsel så snart de oppstår. I mange tilfeller hjelper det overhodet ikke å si ifra. Du opplever at ting blir verre, og du tør ikke gå på jobb, skole, i barnehagen, ja, på trening, ja, og så videre, og så videre. Ja, da skal du ikke vente med å gå til helt til topps, altså helt øverste leder der mobbingen foregår. Og blir ikke hverdagen bedre for den som plages, står øverste leder 100% ansvarlig og kan miste jobben sin. Ja, dersom ikke forholdene da ryddes opp i fortløpende. Det skal ikke du tenke på. Det er ikke din jobb. Hva er årsaken til at du blir plaget? Hva syns mobberne er så rart med deg? Hva?
hvem har gitt mobberen rett til å plage deg? Står flere sammen om å plage deg? Hvor lang tid har dette pågått? La oss starte med å se litt på hvorfor du blir plaget. Folk plager jo andre for den minste ting som er annerledes. Ja, selv om alle vet at ingen av oss er like, så er det altså den som ikke er redd for å være seg selv, som ofte blir plaget. Men du skal vite at ved å være deg selv, det er noe av det viktigste du lærer så lenge du lever. Det er svært viktig senere i livet også, og når man er gammel nok til å søke jobber, velges man ofte ut på bakgrunn av det å være seg selv. For da skal man altså ikke prøve å kopiere eller etterligne andre. Nei. Vi vet altså med sikkerhet at en mobber ofte er en gjengleder av en gruppe usikre, feige mennesker som også sliter med egne psykiske problemer fra egen oppvekst. Men hvorfor skal dette da skje deg da? Hva? Du er utenfor det man kaller normalen, i vekt og høyde. Kanskje du har store ører, eller kort nese, for lang nese, stygge tenner, rare tenner, hørselstap, kronisk syk, ja, rare klær, billige klær, feil farge på klær da, ja, ikke følge med i moten, snakker dialekt, kommer fra et helt annet land, annen hudfarge, annen språk, hårfarge, sitter i rullestol, har et handicap. Ja, denne listen er umulig å fylle ut, fordi en mobber og gjengen hennes, alltid vil finne noe å plage andre for. Det merkelige er jo at de som har fått god oppdragelse hjemmefra, kommer fra et trygt hjem og vokser opp med gode foreldre, som støtter deg gjennom hele livet. Ja, nettopp du. Du vil oppleve å bli plaget. Ja, og hvorfor det da? Jo, fordi du stråler ut en vakker personlighet som ingen av mobberne klarer å etterligne. De ser du har det mye bedre enn de selv, og så blir de ofte misunnelige på hvordan du har det i livet ditt. Men husk, dette vil aldri en som mobber innrømme. Det er litt viktig at du som mobbes forstår hvorfor mobberen gjør det hun eller han vil mot deg. Det vil gjøre deg mentalt og fysisk forberedt på hva som venter når mobberen får det som de vil. Det finnes et ordtak som setter lyset på akkurat det vi snakker om her. Det man ikke dør av, gjør deg sterkere. Dette er sterke ord, men det ligger noe i denne setningen som har en sannhet i seg. Og til dere som plager andre, ønsker du å snakke med noen, så er mobbeombudet et meget godt alternativ. Ikke vær redd for å snakke. Husk, vi bryr oss om deg. det kan ha fatale konsekvenser. Unge mennesker tar livet sitt, og det er så tragisk. Og bare at dere må leve med det resten av livet deres, ha det på samvittigheten, det må jo være helt forferdelig. Så her er det mange som lider, og deres familier på begge sider. Dette er et problem som det må ryddes opp i. Det hviler et ansvar på det offentlige, det hviler også et ansvar på hver og en av oss. Vi må tenke oss om før vi sier noe, vi må tenke oss om før vi gjør noe. Vi kan ikke bare ture frem. Ok, man har det kanskje ikke så bra hjemme, men det er heller ikke noen grunn til å lage det enda verre for en annen. Nei. Ingen har rett til å plage andre, og de som holder på med dette, og aldri blir satt på plass og ledet inn på rett vei, ja, vil gå gjennom livet med store plager. Disse menneskene vil aldri finne ro i sjelen, og havner ofte i kriminelle miljøer. De har også som oftest mange venner som stort sett fryder seg ved å stå rundt mobberen og se på. Og husk det, dere. Å stå og se på, det betyr det samme som at man godtar det som skjer. Så derfor ber jeg nå alle som står og ser på, eller som har stått og sett på, tenk tilbake. Og ta tak i situasjonen der og da.
For det mange som egentlig imot, men som ikke tør å si fra. Som oftest det bare en leder som må tas. Man skal ta tak i dette problemet. Det ikke noe unnskyldning lenger. Vi har kommet til 2022. Dette har pågått i 1000 år, og enda lenger. Men det blitt mye verre nå, når dette her mobilstyret og alt dette tullet har kommet. Og jeg må si, jeg skuffet over veldig mange. Men nå det på tide at hele norske folk og alle rundt, nå må vi våkne. Og voksne mennesker som må begynne å følge litt mer med. Og det regler, og det ingen som står utenfor regelen, og den regelen beinhard. Det oppstår nå, og det har oppstått mange rettssaker i etterkant, av både mobbesaker og masse rart, og det kommer til å fortsette, og det kommer til å øke i voldsomt omfang. Advokatmat, ja. Advokatene kommer til å gosse seg over dette her. Ja, det skulle bare mangle. De får jo masse å gjøre. Men dette koster jo kommunene og staten masse penger. Og det har ødelagt masse ungdom. Og ungdom har altså fått ødelagt livene sine, og det vanskelig å komme tilbake igjen etter sånt som det her. Men voksne mobber også voksne. Så den rette som sitter og ser på nå, som har tenkt å skrive noe stygt som har lyst til å skrive noe stygt i kommentarfeltet, gjør gjerne det. Så alle får se hvem du er. Ja. Ja, i denne episoden har vi altså vært innom forskjellige ting om mobbing og trakassering, litt årsaker og litt forskjellige ting. Men jeg vil dere skal følge med videre, for jeg har mer på hjertet, og jeg har kanskje noen løsninger der ute også. Jeg har noen tips på lager, men det må altså bli neste episode, for akkurat nå så må julenissen videre til neste prosjekt. Ja, og jeg har jo en del prosjekter, ja. Men jeg håper dette her kan være til nytte, og julenissen støtter deg altså. Jeg støtter alle som sliter med slike ting. Legg dere i kommentarfeltet her nede, så skal jeg forsøke å svare så godt jeg kan altså. Ja, og spør om alt mulig. Jeg kan svare på mye, for jeg har en del erfaring innen dette området og dette feltet. Ja. Men takk for i dag. Vi ses ikke i morgen, men vi ses i alle fall neste fredag klokken 6. Og da fortsetter denne saken. Ja. Så på forhånd, takk for i dag. Så ses vi igjen. Ja.